Ska du ta den nu? Ja. Nej, Chico. Det är kameran. Chico, kom. Kom här. Chico. Nej, men... Då kan du hålla på med det. Kom här, Chico. Chico, kom här. Chico. Ja, det er det hundelige. Kom her, jeg skal komme her. Ta med deg Lise. Sko varme opp til meg. Nei, du kan bare gå rundt. Ja, vi er ikke 100% sikre enda. Nei. Det er i hvert fall gå med hus og hus og gått lett. Ja. Det er fint. Ja, men det er greit. Ja, vi går. Ja. Ja, det er godt å gjøre ifra oss. Åh, så godt.
Och här bor det yay. Yes. Polisen är inne på sex. Ja, men då. Ja. Törskar du dig i baken, va? Vi ser. Gillar upp. Så du gillar upp? Ja, flink fiske. Bra. Du har tyggis? Nej.